Men det kan jo hende du bare syns dette er tomprat og pjatt. Men jeg må jo si et eller annet. Så da kommenterer jeg kanskje situasjonen. Akkurat som å sitte på bussen dette her, sier jeg da. Du vet bussen. Når man skal gå av, så har man noen ved siden av seg, så sitter man liksom og planlegger sånn 15-20 sekunder før man endelig drister seg på et unnskyld som blir sånn rart og alt for lavt fordi man har forberedt seg alt for lenge. Men jeg kan ikke si det heller. Så da begynner jeg alltid å smalltalke om å smalltalke, da, for det liksom omgår at vi smalltalker. Og jeg greier ikke, sier jeg kanskje da. Er så på trynet. Sitte og liksom reflektere over ting som er så overflatiske at man kan speile seg i det. Jeg vil heller grunne over dyphet. Det er jo kontakt og rare paradoks. Men problemet mitt da, er at jeg liker å prate med folk samtidig som jeg ikke liker problemer, som jeg mener. Sånne ting, liksom filosofiske og eksistensielle, eller? Ja.